Magnus Carlsen, ikke sant? Ja. Altså, jeg må jo beklage at jeg måtte forhå hjem fra Sochi, eller hva heter det for noe, ikke sant? Altså, jeg måtte jo hjem og kastre katta, ja. Men altså, jeg skal hjelpe deg, for sjakk, vet du, det ikke noe sånn vanskelig spill, det. Det bare vi som gjør det vanskelig, ja. Altså, da skal du følge med her, ikke sant? Enkelt som bare det. Her har du en visne, Anja, ikke sant? Anna, ja. Her da du, ja. Og da, vet du, da starter du herifra, ikke sant? Og da skal du ha herre tårnene på siden, de går rett opp og ned her, ikke sant? Så her har vi da en mini Jakobsen, ja. Luftens baron, ja. Han går ned der, og så kan vi bruke en Jan Derek her, eller han der Viggo Sundmoen, han Os-Ekspressen, ja. Og da starter du så enkelt som det her, ikke sant? Da starter du med kvittebrikka, sånn som Rosenborg, ja. Og da spiller du da ballen opp den Bent Skammelsrud da, som har herre ankerfeste på midtbanen, ikke sant? Og hva gjør han? Jo, han kjører ballen i rom 2, mellom, altså nå har jeg fjernet bønderne på eget lag. Det tilhører jo Føydal-tida, vet du, det bondesamfunnet. Men en annen, han har da indiske bønder, ja. Og da spiller du da i rom 2, mellom bekken og medstopperen, ikke sant? Og da kommer da han, Mini her, og spiller inn, og da slår ned kongen. Du har jo noen alternativ, vet du, du kan jo også ta en litt vanskelig variant, ja. Da har du to løpere som springer diagonalt, ikke sant? Roarstrand. Og du har en Leo, for eksempel, vet du, ja. Da tar han og spiller opp til en Bent igjen. Han kommer opp her, han lurer seg opp her, da, vet du, han Leo, ikke sant, ja. Og det som skjer da, da kommer en Derek dit. Han, Bent, han spiller ut til en Derek. Derek, han går diagonalt inn, og så, skjønner du, kommer det lektermatrosen, som jeg kalte den, ikke sant, han André Bergdølmo. Med Pajlaban sin, ikke sant, som da spilte i Ajax. Og så lurer han seg da opp på blindsida inn her. Og da kommer ballen da i rom nummer 2. Inn der, og så inn der, og da har du tatt den Adnan. Alternativ 3, og det siste alternativet vi skal gjennom. Her har du da mann med et sånn hovmesterblikk da, vet du. Det er da han, hesten skal jo være der. Det er arbeidshester, ikke sant, løper han der, ja. Nå står vi helt rett, ja. Da, et annet måte, da skal vi utrymme rom nummer 1, ikke sant? Og da, det som skjer da, da kommer Rune Bratseth som er dronning, ja. Altså, jeg hørte jo at han Pearl Scholes, eller hva heter det for noe, ikke sant? Han var hovmester, ja. Han, det var aldri tomt i glasset, når Rune var kapten, så var det tomt i alle glass, i hvert fall for alkohol, ja. Da lurer han seg forbi to presselighet, han får ballen her, ikke sant? Nå må det følge med Magnus, ikke sant? Og da kommer da nok et løp fra han Leo inn forbi bakrekka, ikke sant? Det vi kaller det breakdown, og et dybdeløp inn i bakrommet. Noen gang kommer en mini opp her. Ballen blir da slått gjennom på en mini der, og da blir den slått 45 grader ut, og da kommer den ut til en Leo som da slår vissen i Adnan. Ja. Og vi ser at taktikken ditt fungerer, og det ligger an til å ta opp. Vet du hva du gjør da? Jo, da skal du høre på meg, Magnus Carlsen. Da reser du opp, så rier du alle blikkene over henne. Og så nekter du å ta en Adnan i handen. Og så sier du at herre var revva sjakk, ikke sant? Ja. Sånn har de spilt i fotball i Baku, det betyr egentlig revva. Herre var revva sjakk. Ja. Så enkelt er det å vinne, ja. Og da ønsker jeg deg lykke til. Og er det trøbbel, så vet du hvor du finner meg der, vet du. Fasttelefonen, ja. Lykke til, Magnus. Jeg har kastret katta seg. Ja. Sånn er det, vet du, når du... Ja, da må du slå av mobilen, ikke sant? Eller iPad, eller hva heter det?